Ja, da tror jeg vi begynner, og jeg vil gjerne ønske alle sammen velkommen til et nytt møte i Det Norske Vitenskapsakademis webinarserie om demokrati, forutsetninger, utfordringer og konsekvenser. En rekke dramatiske hendelser de siste årene viser at vi ikke kan ta demokratiet for gitt. Samfunnet står overfor store utfordringer som kan true både solidariteten og samfunnets styringssystemer. En overhengende miljøkatastrofe, folkevandring og migrasjon, økende økonomisk ulikhet, politisk polarisering, ytringsfrihet under press og en offentlighet formet av sosiale medier og digitale plattformer. Det Norske Vitenskapsakademis strategi fremhever demokratiets utfordringer som et satsingsområde i 2021. Og denne webinarserien er et svar på denne satsingen. Vi ønsker å engasjere fremtredende forskere og politikere, og alle foredragene vil til slutt bli samlet i en bok. I dag er temaet populisme og politisk kommunikasjon. Populisme anses som en utfordring for demokratiet, men også som en direkte konsekvens av demokrati som allerede er i krise. For å forstå fremveksten av populistiske bevegelser, partier og kandidater, må vi også forstå måten populistiske budskap blir kommunisert og mottatt. Hovedinnleder i dag er Toril Aalberg. Hun er professor i sosiologi og instituttleder ved Institutt for sosiologi og statsvitenskap ved NTNU. Aalberg er en svært produktiv forsker med mer enn 9 bøker og en endeløs rekke artikler. Den siste boken heter Communicating Populism, og i perioden 2014-2018 ledet hun prosjektet Populist Political Communication in Europe, som undersøkte hvordan populistisk kommunikasjon påvirker demokratiet i Europa. Vær så god. Tusen takk, vicepresident. Takk for invitasjonen. Jeg har gledet meg til dette spesielt mye, fordi at det er lenge siden jeg har holdt på aktivt med forskning og forskningsformidling. Det har bestått veldig mye av tiden. Det har bestått av pandemihåndtering og administrative ting som instituttleder, men derfor er det ekstra hyggelig å kunne ha denne presentasjonen. Jeg har jo ikke blitt invitert hit som instituttleder, men som antagelig leder for det her forskningsnettverket som studerte populistisk politisk kommunikasjon i Europa. Og vi hadde jo en bakgrunn på det her når vi startet, hvor vi så at det var veldig mye økt populisme rundt omkring allerede den gangen, for nå snart nesten 10 år siden vi begynte på den her prosjektsøknaden. Og som vicepresident sa, så er jo på en måte det her i seg selv, den populismen blir sett på som en klar utfordring for demokratiet, men også som en direkte konsekvens av demokrati som allerede er i krise. Og med den her økte populismen så begynte flere forskere, kommentatorer og andre å peke på at kanskje kunne her også skyldes endringer i medie- og kommunikasjonssystemene rundt omkring. At det ikke bare var det politiske som lå i det. Med økt kommersialisering, sosiale medier og så videre. Samtidig så vi at det var en veldig klar mangel på forskning med fokus nettopp på kommunikasjon. Og ikke minst så var det en veldig stor mangel på systematisk komparativ forskning. Vi gikk derfor i gang med å samle stort og smått av det som fantes av forskere som kunne være interessert i det her. Og gikk gjennom med det formålet å ha en kritisk gjennomgang av det som fantes av eksisterende kunnskap, for det var ikke så veldig mye, og ofte så fantes det på de lokale språkene rundt omkring. Vi mente at det var viktig å få en forbedret forskningskoordinering på det her, og et bedre samarbeid, og ikke minst styrke dialogen med ulike interessenter og det bredere akademiske miljøet, nettopp for å se hvordan denne populistiske kommunikasjonen påvirker demokratiske samfunn, men kanskje også hva som kan gjøres for å dempe de her negative
konsekvenserna. Vad politisk kommunikation är, det har man ofta stilt spørsmål ved, og som regel så har man etter en lengre periode hvor man har vært uenig, og det fantes til dels ulike og vage definisjoner, så har de fleste blitt enige om at det er Carl Smudde sin definisjon om populisme som en tynn ideologi, som er det som fanger opp den populistiske essensen. Og med populisme som tynn ideologi, så henvises det gjerne til de ideene som fremmes, at de har begrenset omfang, kompleksitet og sammenheng, sammenlignet med de her mer tykke ideologiene som vi kjenner til fra før, som sosialisme, konservatisme, nasjonalisme og så videre. Populismen som tynn ideologi trekkes derfor gjerne over de her andre og mer komplette ideologiene, og beskrives gjerne som at det er et grunnsyn der samfunnet blir delt inn i to homogene grupper, det rene folket og den korrupte eliten. Og at man da argumenterer for at all politikk bør være et uttrykk for folkeviljen. Og det kan man jo på en måte si at folkeviljen er jo demokratisk, kanskje. Men utfordringen ligger i at nettopp det her skiller mellom den korrupte eliten og det moralske folket. En annen utfordring knyttet til det her er at vi vet at demokratiske samfunn som regel er ganske mangfoldig. Det inkluderer veldig mye forskjellige folk, og at folkeviljen er en vilje, er det vanskelig i komplekse, moderne samfunn å se for seg. Så det i seg selv vil jo kunne skape stor grad av splittelse i befolkningen og innad i demokratiet. For å studere det her som populistisk kommunikasjon, så er det helt klart også en ganske stor variasjon i hvordan den kommunikasjonen brukes og hvilken type populisme det er. Flere som har jobbet videre med blant annet Carl Smudde sin definisjon på tynn populisme, har hevdet at man kan på mange vis se tre forskjellige typer populisme. Basert på om man har på en måte det her grunnelementet, at man sier at man snakker på vegne av folket, og da legger til den her anti-elitismen, sånn at man får en anti-elitepopulisme, som vi typisk ser på venstresiden, for eksempel, hvor det er arbeiderne som er folket, og kapitalisme og enkelte politiske miljøer som er den her korrupte eliten. På den andre siden så ser man da det man kaller for en ekskluderende populisme, som også henviser at man snakker på vegne av folket, men man i tillegg inkluderer den her ekskluderingen av ulike former for minoriteter. I tillegg så er da det som vi gjerne forstår som den komplette populismen, er de aktørene og bevegelsene som inkluderer alle de her elementene. Og det er i den her ekskluderende populismen og den komplette populismen at vi typisk finner de høyre ekstreme. Så hvem som er folket, hvem som er det moralske folket, hvem som er eliten og hvem som er den her vanskelige utgruppen som står gjerne da i en sånn fælt ledetog med den korrupte eliten, det varierer. Når vi startet det her prosjektet, så var vi veldig opptatt av å forstå altså, hva er populistisk politisk kommunikasjon. Så vi gikk gjennom definisjonene, og vi så at det var spesielt tre forhold vi var nødt til å studere. Det ene var de populistiske aktørene. Det andre var mediene sin rolle til populisme, og det tredje var ikke minst innbyggerne sitt forhold til populisme. Og så så vi nærmere på de her nylige utviklingene. Og som en sånn liten
reklame, holdt jeg på å si. Altså, alle de her kapitlene er tilgjengelige for gratis nedlasting på prosjektets hjemmeside, fremdeles for dem som interessert. Det var 24 av 31 land som var med i det her kostaksjonen som deltok, og der finner man veldig mye god bakgrunnsinformasjon som dem som interessert i det. Vi studerte de her populistiske aktørene som åpenbart kom i veldig mange forskjellige varianter. Vi gjorde jo vår forskning midt i de her brexit-perioden, blant annet. Og et sånt klassisk eksempel på en populistisk aktør er jo United Kingdom Independence Party, som oppsummerer på mange måter den her populistiske kommunikasjonen i den reklamen som vises her. Her er det horda av østeuropæere, visst nok da, som går inn over Storbritannia og England sine grenser, og EU har da ikke tatt deres ståsted, og man nødt til å break free i forhold til det her. Så her det innvandrere, ikke minst fra Østeuropa, som den minoriteten, mens det EU som den, den korrupte eliten. Det som litt interessant at i den samme debatten så finner vi også en annen populist i Viktor Orbán, statsministeren i Ungarn, som med partiet Fidesz gjerne bruker akkurat den samme typen argumentasjon som det UKIP gjør. Det som spesielt her at plutselig så ikke Viktor Orbán en del av folket, men her begynner han å argumentere for at det det europeiske folket man skal bry seg om, og innvandrerne ikke de her ungarerne som kommer til Storbritannia for å prøve å få seg jobb, men det ikke europeere. Så at her ser man hvordan konteksten er litt viktig for hvordan man legger skiller i det her. Det her jo det her typiske populistiske aktørene som vi ofte nikker gjenkjennende med når vi ser og hører om i media. Men i tillegg så det veldig mange andre politiske aktører som gjerne enten omtaler seg selv som populister, eller som blir kalt populister av motstanderne. I Norge så det jo Fremskrittspartiet som typisk har blitt sett på og definert som et populistisk parti, i hvert fall tidligere. Men merkelappen har også blitt brukt på andre, og ikke minst foran stortingsvalget i 2017, så ble Senterpartiets Trygve Slagsvold Vedum i veldig mange omganger trukket fram som et eksempel på en populist som satt byfolket opp mot bygda, og at det var folk i distriktene som var det virkelige folket, og som da ble sviktet av den politiske eliten. Så de populistiske aktørene, de kommer altså i veldig mange forskjellige drakter, og selv om måten de kommuniserer på kan ha mange fellestrekk, så er de også svært ulike, og ikke nødvendigvis egentlig populister. Vel så viktig som de populistiske aktørene er det vi gjerne studerer og omtaler som mediepopulisme. Og da er det også forskjellige måter det kan ses på. Den ene og kanskje mest åpenbare måten er mediepopulisme, altså via media. Det vil si at det enkelte politiske aktører som utnytter media til å få oppmerksomhet. Og grunnen til at det vellykket, det at det en samsvar mellom denne medielogikken og det man kan kalle for den populistiske logikken. Altså man har ofte de her enkle svarene, enkle måten å snakke på, samtidig som man drar opp en konfliktlinje som er veldig attraktivt for de fleste medier.
Og medielogikken, selv om den lager en slags fordelaktig struktur for en sånn sømløs integrering av budskapet, så det nok ikke media sin hensikt bestandig å ha at man enig i sak, for eksempel. Men populister som trykker på de riktige knappene, som man kan argumentere for at Sylvi Listhaug har gjort i mange situasjoner, de har en nyhetsverdi som det veldig vanskelig for media å og motstå. Den andre ganske typiske formen for mediepopulisme situasjoner der man populistene går mot media og angriper media. I det siste så har det helt åpenbare eksempelet vært Donald Trump sitt angrep på det han kaller de falske nyhetsmedia, som mange av oss andre kjenner som kvalitativt gode, frie media, som viktige i demokratiet. Og fordelen med for de her aktørene for å drive en sånn mediepopulisme mot mediene, at det en slags effektiv vaksine mot kritikk. For at med en gang media dekker Donald Trump, som i det her tilfellet ufordelsaktig, så kan man bare si at det klart for at det her en del av eliten som mot oss og mot folket og mot meg som representerer dere. Men det blir også den her negative mediedekningen beviser også en sånn oss mot dem virksomhet, virkelighet, som veldig viktig for populistene. Den tredje typen mediepopulisme mediepopulisme som media bedriver selv. Og igjen, hvis vi tar media som eksempel, Brexit som eksempel, så var det veldig mange tilfeller av det man kan omtale som mediepopulisme, der media selv da kilden og driver den populistiske kommunikasjonen fram. Som da når de her tre høyesterettsdommerne vedtok utifra landets demokratiske grunnlov at regjeringen måtte ha flertall i det brittiske parlamentet for å sette i gang brexit. Hvor de her tre dommerne ble stemplet som en elite som var fiende av folket. Mange av grunnene til at denne formen for mediepopulisme dukker opp handler jo om at journalismen som ideologi en slags fjerde statsmakt, og at det ligger i samfunnsoppdraget nærmest, å være en vaktbikkje overfor eliten og drive med avsløringer av politikere sin strategiske kommunikasjon. Utfordringen at det fort kan føre til en mer anti-elitistisk holdning som kan utvikles til en form for kynisme. Så har man det tredje forholdet, og det mellom innbyggerne og populistene. Og det vi stort sett har sett at først og fremst det tillit og generelle holdninger som mer viktig enn sosial bakgrunn for å forklare hvem det som støtter de populistiske aktørene og partiene. Så hvis man opplever at man bor i et urettferdig samfunn, og man føler seg isolert og ensom, så man mye mer tilbøyelig til å støtte populistiske partier og bevegelser. Det man også har sett, altså det har vært noen studier i Østerrike blant annet, som har vist at ved de her reklamene ikke bare kan mobilisere egne støttespillere, men at det også har en direkte effekt på de her utgruppene som blir offer for reklamen. I det her tilfellet så var det Østerrikske Frihetspartiet som hadde en reklamekampanje hvor man mot muslimer, og hvor det var noen forskere i Wien som gjennomførte noen eksperimenter hvor man fikk ulike skoleklasser. Noen fikk se blant annet de her reklamesnuttene, andre fikk se helt nøytralt medieinnhold. Og det forskerne viste, det var at innvandrerungdommen som fikk se de her reklamene, de skåret gjennomgående mye dårligere på kunnskapstester enn det de innvandrerungdommen som ikke fikk se denne reklamen.
Men gjennomgående, det her et område som vi kan ganske lite om. Ellers, i forhold til støttespillerne, så ser vi også at den symboliske trusselen som innvandrere, eventuelt da, som minoritetsgruppe, representerer, viktigere enn den her økonomiske trusselen som man også ofte har trukket fram. Det her var utgangspunktet for hvordan vi ønsket å studere og gå gjennom og undersøke det her videre. Vi har gjort det vi kunne for å identifisere og lukke en del av forskningshullene. Og her det mange, og vi har nok bare begynt å skrape på overflata. Men vi avslutta det her prosjektet med blant annet den boka her, hvor vi gjennomførte studier, empiriske nye studier av blant annet aktørene sine oppfatninger, altså det vil si politikerne sine oppfatninger, men også journalistene sine oppfatninger av den her populistiske kommunikasjonen. Og interessant nok så delt de her journalistene og politikerne den oppfatningen om hva populismen var. De var enige og så det forskningen etter hvert slo fast at det å være karismatisk i seg selv er ikke en del av populismen, for eksempel. Det som i midlertid var gjennomgående, og kanskje egentlig ikke overraskende, men likevel tankevekkende, det at mens politikerne gjerne så på media som av og til en viktig årsak, eller medvirkende årsak til at populismen kunne vokse frem sånn som den gjorde, så var journalistene kanskje ikke overraskende, ikke enige i den fremstillingen. Sånn at det vi tenker at man er nødt til å ha en bevissthet rundt det her. Men det vi også fant var jo at mediekonteksten og den politiske konteksten i de ulike landene hadde stor innvirkning. Politikerne, de var opptatt av at det var gjerne demokratiske institusjoner som ikke evnet å ta opp i seg de problemene som populisterne av og til pekte på. Så det var jo også et viktig element i det hele. Når det kom til mediedekningen, så har det gjennomgående vært en oppfatning ganske lenge om at det først og fremst er de tabloide mediene og de kommersielle mediene som har vært litt av driveren bak det her. Det fant vi i midlertid ikke. Det var ikke noen systematiske forskjeller der tabloide medier i stor overvekt dekt og hadde en positiv og mer positiv mediedekning av de populistiske aktørene. Det som ser ut til å være en viktig rolle i forhold til media og mediedekninga er jo hvilken type rolleforståelse journalistene hadde. Sånn at hvis man så på seg selv som som journalistens rolle som å drive med opplysning, så var det mye mindre populistisk innhold i media enn om man ble oppfattet seg selv som en støttespiller til det sittende systemet, for eksempel, eller som en slags rådgivende funksjon overfor borgerne. Da var det mye mer populisme i den mediedekningen. I forhold til effekter på innbyggerne, så for å si det enkelt, så fant vi veldig få enkle komparative mønstre til å trekke veldig klare effekter på det. Konteksten betydde veldig mye.
Sånn at her det helt åpenbart at det veldig mye mer forskning som, som trengs for å, for å gjennomføre, for å gjennomføre det her. Basert på den her forskningen, så var det viktig for oss å ikke bare publisere tradisjonelt i tidsskrift og bøker, men det var viktig for oss å videreformidle en del råd til både egne kolleger som forskere, men også til innbyggerne, til media selv og til politikerne. Så vi lot oss ville vekk invitere og oppfordre oss selv til å bli invitert til blant annet det franske senatet og, og andre plasser for å snakke om forskningen vår. For mediene så rådene, og igjen det mulig at de enkel, og for noen noe på en måte selvsagt, men det har det på en måte ikke vært. Og det første rett og slett å reflektere over den rollen du har som journalist og som redaktør, og sørg for god gjennomsiktighet. Det tror jeg kanskje media har blitt litt flinkere til, ikke minst etter 6. januar i år og stormingen av, av kongressen. Men forskningen som vi gjorde var tydelig på at det forstod de ikke da. Samtidig så mener vi at det veldig viktig å bruke de samme standardene for populister som, som ikke populister. Og det handler rett og slett om at man ikke skal gi argumenter om at man blir behandlet på, på andre måter, og i så måte til og med underbygge og, og bidra til videre suksess for de her populistiske bevegelsene. Vi må, og media må være oppmerksom på populisme via media, og ikke minst av media selv. Og se de her fallgruvene til å hoppe på litt sånn overkritisk dekning av etablerte partier som de kanskje ofte representerer. Sist et råd om at man også bør være veldig oppmerksom på unnamanøvre fra, fra de her populistiske aktørene og digitale stammesystem, altså det at man beveger seg over i, i alternative kilder som man ikke tar seriøst, men som det kanskje grunn til å ta seriøst, og at man fokuserer på det. Rådene våre til innbyggerne litt i samme lesten, kanskje helt selvsagt, men, men åpenbart ikke likevel. Altså når vi har så mye forskjellige medietilbud, som vi kan nærmest rulle oss i daglig, så er det viktig å oppfordre til å bruke nyheter. Det er ikke alle som, som gjør det, og det er heller ikke alle som villige til å betale for nyheter. Men det er viktig for et sunt demokrati at vi er viktig at vi støtter opp om de her frie mediene og innser at det og god journalistikk koster penger. Vi må også selv være oppmerksom på våre egne perseptuelle skjermer, filterboblene vi eksisterer i og ekokameraene, selv om de kanskje ikke så dramatiske som media av og til vil ha det til. Og vi må selv sørge for at vi kommuniserer ansvarlig, at vi ikke videreformidler for eksempel nyheter som vi i et kort øyeblikk tror at det her var veldig spennende, og så viser det seg at det er feil. Til rådene til, og anbefalingene til politikerne, det å stå stødig og unngå uhensiktsmessige politiske skift. Det kan sikkert være fristende å endre politiske ståsted for å oppnå velgere. Men det man gjør er å gi kredibilitet og legitimitet kanskje til de her populistiske partiene uten at man egentlig er klar over det. Man må også tørre å ta debatten, kanskje med unntak at hvis den er så ekstrem at man så bør man gå inn og engasjere seg og diskutere og komme med motargumenter for å
ja, avslør og forenkla debatt og forenkla argumenter. Og ikke minst som politiker så tenker jeg at det viktig å være forsiktig med å påstå at du representerer folkets vilje. Det det stort sannsynlig at man ikke gjør, for folket ganske mangfoldig. Og ikke minst, selv om det kan være fristende når man får dårlige medieoppslag, så ikke angrep de frie mediene. Det har bare en ganske kortsiktig effekt. Vi har også noen få råd og anbefalinger til forskere, helt avslutningsvis. Og det ene jo først og fremst å samarbeide systematisk på tvers av land, selv om det, som vi til en viss grad har opplevd, at det blir en del rot. Empirien stemmer ikke bestandig med teorien, men det viktig å avdekke det likevel. Vi må også være oppmerksom på det man kan kalle for gjennomgripende, naive og universalistiske fortellinger om populismen, ettersom det vi har helt klart avdekt at den nasjonale konteksten har stor betydning. Det vi ikke har klart, det å undersøke langtidseffekter. Så det vil være viktig for forskere i fremtiden å gjøre. Og sist, men ikke minst, så tenker jeg at man ikke skal fortvile om man ikke klarer å finne tydelige komparative mønstre, eller om man ender opp med såkalte nullfunn, for dem også viktig. Og med det så avslutter jeg denne presentasjonen og innledningen, og spent på den videre debatten. Tusen takk for et fint foredrag, Toril. Foredraget ditt vil nå bli kommentert av Kari Sten Jonsen. Hun sosiolog og forskningsleder for gruppen Politikk, demokrati og sivilsamfunn ved Institutt for samfunnsforskning. Hun jobber mye med politisk mobilisering og deltakelse, offentlig debatt og ytringsfrihet. For tiden leder hun prosjektet FEXO, som handler om ytre høyre på nett og samfunnets motstandskraft. Vi gleder oss til å høre på deg, Kari. Vær så god. Jeg synes at Toril fremsetter et veldig interessant og helhetlig og systematisk perspektiv på populisme og politisk kommunikasjon. Og jeg anerkjenner veldig denne betydningen av å sette kommunikasjonen i sentrum, og nettopp det å gå systematisk og komparativt og langsiktig til verks. Så i denne kommentaren så har jeg ikke tenkt å utfordre perspektivet eller rammen til Toril, men jeg har lyst til å ta utgangspunkt i noen av hennes knagger, i hennes forståelse av fenomenet. Og nærmere bestemt så har jeg lyst til å gå inn på dette med aktører, medier og borgere, og reflektere litt videre rundt de punktene og de forståelser som anlegges for å forstå populismen og samfunnspåvirkningen den har. Og det skal jeg gjøre i lys av dette FEXO-prosjektet, som du nevnte, Terje, som et prosjekt som ikke studerer populisme direkte, men det et prosjekt som studerer ytre høyre. Og sånn vi forstår det innenfor dette prosjektet, så ytre høyre en felles betegnelse for partier og andre politiske organisasjoner som befinner seg til høyre for den tradisjonelle konservative høyresiden. Og vi tenker også at ytre høyre skiller seg fra høyre, både ved at de skeptiske til om deres verdier kan gjøres gjeldende innenfor et liberalt demokrati, og ved at de ikke har noe imot radikale politiske tiltak for å bevare sine verdier. Og det egentlig en ganske bred definisjon. Begrepet bredt, og det vil være store forskjeller mellom aktører som plasseres i kategorien. Prosjektets innfallsvinkel å studere betydningen av kommunikasjon på nett spesifikt. Så vi tar på en måte utgangspunkt i den digitale offentligheten og i de betingelsene som den legger for politisk kommunikasjon. Og det der vi på en måte går inn for å se på ytre høyres betydning. Det et tverrfaglig prosjekt, et samarbeidsprosjekt mellom Institutt for samfunnsforskning, CEREX ved UiO og OsloMet. Og det kombinerer perspektiver fra statsvitenskap, medievitenskap og sosiologi. Og selv jeg, som Terje sa, sosiolog, så jeg kommer inn i dette via studier av sivilsamfunn og den digitale offentligheten, og ikke fra den statsvitenskapelige siden. Jeg skal først si litt om de sentrale innfallsvinklene og studiene i vårt prosjekt, og så ta det som utgangspunkt for å reflektere nettopp rundt disse punktene som Toril lanserte.
Skal vi se. Der. Kjernen i vårt prosjekt, det å studere sammenhengen mellom bruk av sosiale medier blant organisasjoner og aktører som tilhører den ytre høyresiden, som jeg beskrev, og påvirkningen på den brede befolkningen. Både den brede befolkningen og utvalgte målgrupper, altså de som på en måte kan være ses som skyteskiver for ytre høyre kommunikasjon. Så vi kombinerer på en måte en avsenderside og en mottagerside for ytre høyre kommunikasjonen. Og mellom der ligger nettopp mediene, og vi spesielt opptatt av alternative medier, som en ny medietype som har vokst fram i dette landskapet, og som samspiller med de etablerte mediene. Så et litt sånn overordnet spørsmål egentlig spørsmål om mainstreaming, og på hvilken måte kommunikasjonen beveger seg fra randsonen og inn i den bredere offentligheten. Vi gjør dette i et komparativt perspektiv, så vi studerer Norge, Sverige og Danmark, som jo land som ligner hverandre på mange måter, som vi alle vet, og som også har en lignende mediepolitikk, sterke medier, allmennkringkasting, men som har noen forskjeller i offentlighetskulturer og i forekomsten og rollen til alternative medier, blant annet. Og så det også et faktum at de skiller seg fra hverandre når det gjelder tradisjoner for ytre høyre organisering og mobilisering, og Sverige har jo en tydeligere tradisjon for, eller har en, ja, med nynazistiske miljøer, så man kan tenke seg at danner andre forutsetninger for å mobilisere og organisere ytre høyre, og kanskje også en annen type påvirkningskraft. Vi skal gjøre 4 empiriske delstudier, hvor den første nettopp handler om ytre høyres mobilisering og kommunikasjon gjennom sosiale medier. Så vi skal studere Facebook, Twitter, Telegram, V-kontaktet og flere av disse sosiale nettverkstypene, og se på hvordan ulike organisasjoner kommuniserer, knytter seg sammen og sprer innhold. Vi skal gjøre en studie av alternative medier, som fokuserer ganske mye på det redaksjonelle, redaktørrollen, men også på brukere, og på hvordan de alternative mediene forholder seg både til ytre og høyre kommunikasjon og til mainstream-mediene. Og så har vi 2 delstudier som vil se på mediebruken i befolkningen og effekten av ytre og høyre kommunikasjon på det. Det gjør vi via survey-undersøkelser, som vi skal gjenta i 2 omganger, hvor vi også kan se litt på effekter over tid. Og så den siste studien som vi skal gjøre, handler nettopp om dette med hatefulle ytringer og effekten, den litt sånn spesifikke effekten av hatefulle ytringer med ytre høyre som avsendere. Og da skal vi både bruke disse surveyene våre, og vi skal gjøre kvalitative dypdykk, spesielt blant unge muslimer, er den gruppen vi skal se spesielt på. Så dette er vår ramme, og så treffer denne rammen noen av disse sentrale punktene til Toril på litt ulike måter. Jeg skal si litt om disse perspektivene som vi anvender. Det første gjelder altså de populistiske aktørene, eller ytre høyre aktørene da, som det heter i vår studie. Noe av det som var viktig for oss i konstruksjonen av denne studien å si at de populistiske aktørene er mer enn de politiske partiene. Så vi opptatt av det brede settet av aktører, og det vi på en måte kan kalle sivilsamfunnsorganisasjoner, og hvordan de er med i meningsdannings- og kommunikasjonsprosesser, gjerne i samspill med de politiske partiene. Og i denne litt sånn utbredingen så ligger det også en tanke om at det går an å benytte noen perspektiver nettopp på sivilsamfunn for å forstå forutsetningene for mobilisering av ulike grupper. Deres ressurser, mulighetsstrukturer, deres innramming av problemer. Og så er det sånn at kanskje nettopp fordi vi studerer dette digitale landskapet, så blir betydningen av nettverk helt sentral. Og hvordan ulike aktører er knyttet sammen i nettverksstrukturer, og hvordan det på en måte skaper effekter når det gjelder
og spre og mobilisere informasjon. Så vi går på en måte inn med et, ganske, i et sånt, ganske bredt landskap av ulike typer aktører, og det tror vi skiller mange av de studiene som har vært gjort før. Det er skrevet ganske lite om, om dette bredere settet av aktører utenom de politiske partiene. Når det gjelder mediedelen av den politiske eller den populistiske kommunikasjonen, så sa jo Toril veldig sånn interessante ting om hvordan mediene kan ha ulike roller og både brukes, at noe kan skje via dem og utenom dem og til tross for dem. I vår studie går vi inn med et perspektiv på hvordan mediene samspiller med andre medier, altså hvordan de tradisjonelle mediene samspiller med andre medietyper. Og i den studien som skal gjøres av alternative medier, så er det endringen i det institusjonelle landskapet egentlig litt sånn avgjørende for hvordan utviklingen blir. Og Caroline Ihlebekk og Tine Figenschou, som skal gjøre studier om det, var opptatt av hvordan de tradisjonelle mediene på en måte trekker grenser i det vokser fram nye medieaktører rundt dem. Trekker grenser rundt hva som på en måte er de etablerte, og hvordan de alternative mediene kan ønske å komme inn i det samme. Så dette med grensedragninger i det institusjonelle landskapet rundt mediene tenker vi er en sånn viktig faktor i å forstå hvordan kommunikasjonen spiller seg ut, og hvilke forutsetninger som legges. Det siste, effekter på borgerne. Det er mye å si om det, som Toril var inne på. Mye å utforske. Innenfor det prosjektet, kostprosjektet, så har man jo flagget opp nettopp betydningen av å se på dette helhetlig, og det tror vi er veldig riktig. At sosiale kjennetegn er ett element. Politiske holdninger er ett. Tanker, forestillinger, kognisjon, men ikke minst følelser som drivere. For å trekkes mot bestemte typer medieinnhold, for å mobiliseres langs politiske saker. Og studier som er gjort av brukere av alternative medier så langt, viser at de er drevet av en frykt for den politiske utviklingen og et sinne rettet mot the establishment. Så akkurat det med å utforske følelser i samspill med disse andre faktorene tror jeg er viktig. Og så er det noe med å ikke se borgere som individer bare, men å være opptatt av de fellesskapene de inngår i, de nettverkene de inngår i, hvordan holdninger dannes gjennom utveksling og interaksjon rundt mediebruken. Så her kommer på en eller annen måte nettverksperspektivet tilbake igjen også. Og så er det jo noe veldig interessant og sånn analytisk, tenker jeg, nettopp det som dette kostprosjektet trekker opp, gjør liksom peke ut de sentrale aktørene, og så er noe av det interessante nettopp å se dem i sammenheng også. Og det er noe av det vi ønsker å få til med dette prosjektet, og da er det vel, det er egentlig tre dimensjoner som vil løpe gjennom. Det ene handler nettopp om nettverk, og betydning av nettverk, både på organisasjonsnivå, aktørnivå, institusjonsnivå og individnivå. Det andre handler om disse moralske grensedragningene mellom aktører. Det er også både på institusjons- og individnivå. Og det tredje elementet som vi har lyst til å undersøke spesielt handler nettopp om følelser. Og hvordan følelser mobiliserer blant organisasjonene på ytre høyre og i de digitale mediene. Hvordan medier påkaller følelser. Og hvordan det spiller inn i borgernes meningsdanning. Så dette er på en måte en måte, det var interessant å kunne liksom bruke Torils knagger til å tenke rundt hvordan vi går inn i dette. Nettopp når vi nå kommer fra dette sosiale medieperspektivet. Så hadde jeg lyst til å lande litt med en fundering som handler nettopp om denne, altså hva denne type prosjekter kan være. Og det er også noe av det jeg satte pris på med Torils innlegg, at man ender opp med noen anbefalinger og tenker over hva betyr egentlig denne forskningen. Og da er det nettopp dette med
med de disse grensedragningene som jeg synes litt interessante. For noe av det som gjør studier av ytre høyre, populisme og politiske kommunikasjonsfenomener knyttet til disse spesielt interessante, synes jeg, at det omhandler grensedragningene rundt det demokratiske fellesskapet. Og jeg har vært inne på det i flere omganger her, både knyttet til de alternative mediene og det grensedragningsarbeidet som foregår der, men også, vi tror også at det spiller sterkt inn i individers nyhetsorientering og meningsdannelse, og at det har betydning for liksom forsterkning av meninger og også polariseringsprosesser. Men enda mer interessant, men også krevende, tenker vi, er det å forske på disse fenomenene også gjør at vi involvert i noen former for grensedragning. Og når vi som prosjekt definerer en organisasjon eller en Facebook-side som tilhørende ytre høyre, så bidrar vi til å plassere de aktørene utenfor en eller annen type grense. Og ved de definisjonene som vi gir ytre høyre som sådan, så bidrar vi til en forståelse av ytre høyre her, enten som korrektiv eller som en trussel eller en fare for samfunnet på en eller annen måte. Og jeg tenker at nettopp det aspektet ved å drive denne type forskning krever en bevissthet og et arbeid. Og der synes jeg at noen av disse rådene som Torils prosjekt kom med, både dette med å unngå naive og universalistiske forestillinger, men også det å på en måte behandle populister og ikke populister likt, som var dette rådet rettet til mediene, det tror jeg det er noen gode startråd. Og så tror jeg det viktig å bevare en perspektivrikdom og et tvisyn i denne type studier. Tusen takk skal du ha, Kari, for en fin kommentar. Før vi åpner for generelle spørsmål og kommentarer fra publikum, så vil jeg gjerne spørre Toril om hun har noe hun har lyst til å legge til i lys av kommentaren du nettopp har fått. Kari sitt prosjekt er veldig spennende, nettopp det vi har etterlyst og håpet at skulle komme i kjølvannet av det her kostprosjektet. Så ikke at vi på ingen måte tar æren for det, men at vi legger opp og inviterer til en debatt. Og ikke minst nettopp det at man tar tak i også offrene for de her ytre høyre kommunikasjon, at man får fram den interaksjonen mellom de tradisjonelle media og sosiale media, for eksempel. Så jeg gleder meg til å følge med prosjektet videre og se resultatene etter hvert. Og utover det så tror jeg ikke egentlig jeg har så veldig, veldig mange kommentarer. Jeg synes det var en god kommentar. Fint, og da åpner vi opp for at hvem som helst kan, av dere som hører på, kan spørre eller drøfte eller komme med innspill. Men mens dere tegner dere, så fikk vi et spørsmål i chatten som egentlig er en fin innledning, tenker jeg, til spørsmålsrunden. Så mens folk tenker, så tenker jeg vi kan ta det. Og det er Asbjørn Torvanger som spør som følger: fører demokratiunderskudd til populisme, eller populisme til demokratiunderskudd? Og så er det en del to. Hvorfor blir populisme brukt som politisk skjellsord også i land som har folkestyre / demokrati? Altså, vi har jo ikke direkte empirisk studert det, men jeg vil på det første delen av spørsmålet egentlig si utifra sånn educated guess, ja, begge deler. I den forstand at demokratisk underskudd kan føre til populisme, i den forstand at hvis det er store deler av befolkningen som ikke oppleve at de er representert, så er tilbøyeligheten til å støtte populistiske bevegelser og partier mye, mye større. Og nå ser jeg jo Bernt Årdal sitt her, og et av kronargumentene til Bernt er jo nettopp altså hvordan Fremskrittspartiet har på en måte fungert som en kanal for de som har vært misfornøyde og ikke følt seg representert av andre partier, til å tross alt finne et parti og dermed bli ført tilbake i demokratiets rekker og kanaler. For alternativet er jo mye verre. Altså hvis man ikke ønsker lenger å benytte de demokratiske kanalene og ikke bare er i på ytre høyre, men begynner å bevege seg over på ekstremismen som ikke følger de her demokratiske spillereglene.
Men jeg tenker jo at populisme også kan føre til et demokratisk underskudd I den forstand at populismen argumenterer for at det finnes ett folk, en folkevilje. Og vi vet jo at de fleste demokrati har et mangfold av meninger. Så at I det øyeblikket det noen altså, populister som kommer til makten og blir veldig dominerende, så vil det være grupper som blir ekskludert og som ikke vil være en del av det demokratiske fellesskapet, rett og slett. Svaret på det andre spørsmålet at jeg tror det en enkel måte å avvæpne en motstander, en politisk motstander på, ved å si at det her noen man ikke ønsker å ta seriøst på et vis, og at det en av hovedforklaringene. Så jeg vet ikke om Kari vil legge til noe. Ja, dette var veldig, veldig gode refleksjoner. Jeg tror kanskje det eneste jeg vil legge til at altså det noe med de enkle pilene mellom demokratiunderskudd og populisme og demokrati, og jeg tenker at det Toril utla sier noe om noen mulige mekanismer imellom der, men så blir det jo veldig avgjørende nettopp hvilke aktører og grupper som får til å mobilisere rundt, altså det skjer noe imellom der I en nasjonal kontekst som fører enten til en mobilisering eller til en ja, at noe får en kraft da, som drar folk med. Så at det må vi på en måte alltid være på utkikk etter, det som ligger imellom der. Fint, og da har et par stykker tegnet seg, og det fritt frem for andre å tegne seg også etter hvert. Og først ute Magnus Iversen, vær så god. Ja, takk. Veldig gode refleksjoner. Jeg vil bare tilføye to ting. Nå ser vi populismen I litt lengre historisk og mer geografisk komparativt perspektiv, så kan man jo se på populismen som demokratiutvidende I den forstand at man for eksempel I Latinamerika har hatt populistiske ledere som har utvidet stemmeretten, og på den måten har vært klart demokratiutvidende og styrket demokratiet. Men på den andre siden så ser man jo både I Latinamerika og I Europa, for eksempel med Orbán, som du viser til, Toril, nemlig at man skaper nye grunnlover når populisten har blitt for dominant I parlamentet eller den lovlige forsamlingen, og på den måten nå svekker den demokratiske kvaliteten på sikt. Så det bare nevner de to som mulige effekter da, med mer konkrete eksempler på tilfelle til det dere sa. Takk. Jeg vet ikke om jeg skal kommentere, men det klart det viktige presiseringer, viktige poenger. Jeg tror det som litt det man har kommet fram til nå, I motsetning til kanskje I populismens barndom, holdt jeg på å si, eller I perioder, at populismen ikke nødvendigvis bare negativ. At den kan ha enkelte positive trekk også. Og her det jo ikke minst de som studerer nettopp ekstremismen, for eksempel, at man snakker om en sånn type trykkoker som bare plutselig eksploderer inn i det ekstreme, for eksempel, så at man kan demme opp for det, men også de her utvidelsene av inkludering og stemmerett, det viktige eksempler. Fint, da det Gunn Birkelund neste. Hei, tusen takk for veldig artige innledninger. Det jo noen bergensere, hører jeg, og vi tenker på Stein Rokkan når vi tenker på politiske skillelinjer. Så jeg lurte på kanskje særlig til deg, Toril. Du sa noe om at de vanlige skillelinjene ikke viktige når du skal forstå populisme. Så hvis du kunne utdype det, så hadde det vært artig. Men jo, nei, vi burde sikkert gått inn I det her med en enda mer rokkansk blikk og bilder, men det klart at det som altså, I et europeisk perspektiv, så har nettopp det her høyrepopulismen vært veldig dominerende I de nordvestlige landene, og det jo der forskningen først og fremst har funnet sted.
Så sånn at når vi skulle begynne å inkludere også Sør-Europa og Øst-Europa, så var det veldig mye av det her, det som vi trodde var mønster som ikke stemte lenger, for at der var det venstrepopulismen som sto mye sterkere. Mange tidligere, altså hele østeuropeiske land har ikke opplevd egentlig innvandring i det hele tatt før, så man har ikke på en måte hatt en historie for å diskutere den type problemstilling. Og det vi også ser at altså, skille mellom sentrum, periferi nødvendigvis trenger ikke å være det som forklarer oppslutning til populisme, det å være altså hvilke klasser man befinner seg forklarer det heller ikke nødvendigvis, så det er først og fremst de her tillits variablene og holdningsvariablene som er i den forstand vi kan si at det er noe kjennetegn som går på tvers av alle de her landene, så er det mer det enn det som vi kjenner til som de tradisjonelle skillelinjene. Fint, takk. Vi har fått et nytt spørsmål i chatten, og det er bare å melde seg for andre med å bruke raise hand. Spørsmålet i chatten her leser jeg høyt. Takk for nyttige innledninger. I disse prosjektene har dere også ekspertise på algoritmer og deres effekter. Altså, kan dere eventuelt allerede si noe om hvordan de bidrar til å endre debatter og skillelinjer? Altså algoritmene da. Så kan jeg få si for egen del at vi ikke hadde den gangen. Det burde vi ha hatt. Jeg tror det er viktig. Så det er åpenbart et av de forskningshullene som bør testes. Men der er kanskje Kari sitt prosjekt litt nærmere, da, i og med at du skal ta opp nettopp de her nettverkseffektene og ikke bare borgerne som enkeltindivider, men i fellesskap oppimot sosiale medier. Ja, vi kommer nok ikke til å ha fokus på algoritmer spesifikt i dette Frexit-prosjektet. Vi skal gjøre omfattende studier av innhold og nettverk i sosiale medier og spredning av informasjon og hvordan det liksom forgrener seg i nettverk og sånt. Og det gir oss jo absolutt noen ideer om skillelinjer og homogenitet i nettverk, for eksempel. Men ikke nødvendigvis hvilken rolle algoritmene spiller inn eller spiller. Men det er, altså, det er interessante ting å finne når det gjelder akkurat dette med altså, å se på nettverksstrukturer. Et annet prosjekt som jeg er involvert i studerer den norske politiske Twitter-sfæren knyttet til valget i 2017 og ser på grad av homogenitet i nettverk og hvordan kommunikasjon formidles mellom ulike ideologiske kløstre. Og det de finner i norsk sammenheng i hvert fall, er at det er ganske stor grad av heterogenitet. Altså det foregår veldig mye på tvers når man studerer selve nettverksstrukturene i norsk sammenheng. Så er det mer homogenitet i de små partiene, knyttet til de små partiene, og de utenom parlamentariske partiene. Men ja, så på en måte sånn, algoritme, det er heller ikke alt, det er mye interessant man kan si, og kanskje er ekkokammereffektene overdrevet i noen sammenhenger. Vi ser det også når vi ser på bruksmønstre i den norske befolkningen av politisk informasjon og debattaktivitet. Men hvis jeg selv kan få et oppfølgingsspørsmål, for nå kom du inn på noe som jeg også satt og tenkte på da dere snakket, nemlig betydningen av sosiale medier mer generelt, altså utover algoritmene, men det fellesskapet de kanskje skaper for en del som ikke fant et fellesskap før, fordi at nå må du ikke være samme sted for å finne det fellesskapet og finne likesinnede. Og man kan jo lure på, siden det er noe relativt nytt, altså i hvilken grad det endrer populismen og lager nye arenaer og kanskje øker oppslutningen da også. Ja, det tror jeg absolutt er det. Altså, det er kjempeviktig å fokusere ikke bare på skillelinjer, men nettopp på communities på et eller annet vis, og hvordan de etableres, og også på tvers av landegrenser. Og når det gjelder ytre høyre, så er norske, altså Norge er veldig aktivt etter det jeg har skjønt. Altså, vi er liksom en global, mange nordmenn er aktive i store internasjonale fellesskap. Og det er klart det gir et grunnlag for en mobilisering på en eller annen måte, at du får din egen gruppe.
Og det er noe av det vi har i grunn, dette er mer en norsk sammenheng og basert på surveydata, men det kan liksom se ut som at det nettopp er veldig viktig kombinasjonen av å ha ditt eget fellesskap og at diskutere mye med folk du er enige med og diskutere med andre som du er uenig med. Altså da har du, man sitter i skyttegraven på en måte sammen med de andre, og så kan man trygt skyte på motstanderen. Så kombinasjonen av inn- og utgruppe på den måten tror jeg kjempeviktig. Og hvis jeg kan legge til, så er det helt åpenbart at de sosiale mediene er fryktelig viktige for populister, nettopp fordi at man kan unngå de tradisjonelle mediene og snakke direkte til tilhengere. Det gjelder jo selvfølgelig alle politiske bevegelser, men det blir ekstra viktig for populister, nettopp fordi at man har den der oppfatningen av at medieeliten også gjerne er en del av problemet. Og så er det, apropos algoritmer, litt av de tingene som er litt interessant, og det var jo noen andre forskere på NTNU som har, ikke nødvendigvis knyttet til sosiale medier, men laget programmer for nettavisene for eksempel, og kommentarfeltene der, hvordan man kan luke ut type hatmeldinger og sånn for ikke skape debattene alt for, at de blir alt for stygge. Og det er klart at det er en god tanke, at hvis man tar bort holdt jeg på å si søpla fra kommentarfeltet, så er det en fin ting. Utfordringer med den type prosjekter eller tilnærminger er jo at det tar jo ikke bort hvor det her hatet kommer fra. Så man risikerer jo at frustrasjonen bare øker på et vis. Hvis du sitter desperat og prøver å kommentere en artikkel, og så ser man at man blir sensurert mens man skriver inn. Takk skal dere ha. Da er neste ut, Bernt Årdal. Vær så god. Takk for innledningene begge to. Jeg har en liten refleksjon knyttet til det dere har vært inne på, det begge to, blant annet du, Toril, om denne grenseoppgangen mellom hva på en måte som kan være, hva skal vi si, en legitim populisme og en litt mindre legitim populisme, fordi all sosial uro og protest har jo hatt fienden som den etablerte establishment, ikke sant, er liten. Slik at man skal være litt forsiktig, slik at vi ikke kaster barnet ut ved badevannet, ved å på en måte bruke, og særlig det som var inne på, at populisme fort blir en form for skjellsord eller karakteristikk, som gjør at argumentene blir mindre legitime og relevante. Og det er klart at i et demokrati så er jo protest, eller hva skal vi si, kritikk, og motstand også en viktig del av et levende demokrati. Men kanskje man kunne si at noe av det som vi særlig i dag også ser som en litt mer problematisk form for populisme, det er jo når denne kritikken mot elitene slår over i manglende systemtillit. Altså at den undergraver tiltroen til det demokratiske regimet. Og man kan selvsagt ha veldig mange ulike synspunkter på hvilket styresett som er det beste, og diskutere svakheter med de ulike. Men også som forskere så har vi vel kanskje først og fremst en demokratisk forpliktelse. Ja, altså, man skal være litt forsiktig med å bli for normativ i en eller annen retning, men altså, forpliktelse på demokratiet tror jeg man kan være enige om, i hvert fall relativt langt ut og relativt bredt. Men det vi ser nå er jo at det er en tendens til å undergrave hele det demokratiske systemet, deriblant medier, deriblant politiske partier, deriblant aktører på ulike områder. Og det er vel noe av det som gjør at man nå bør passe på å være litt bekymret, i hvert fall som dere er inne på, ha sine motstandsmekanismer eller strategier klare, og det er vel kanskje noe av det som er det vanskeligste, det er hvordan man skal imøtegå dette, for når vi ser hvor
hvor lite påvirkbare en del av de som for eksempel da nå har helt kjøpt konspirasjonsteorier er for andre oppfatninger. Og apropos prosjektet til Kari, at dette med sosiale mediers betydning i den lukningen av, eller mangel på åpning for alternative synspunkter, alternative argumenter. Det er vel noe som man har grunn til å være litt bekymret for. Så dette her er jo et felt som helt åpenbart er i utvikling og har endret seg veldig. Og apropos det som Gunn virkelig snakket om Stein Rokkan, så er det klart at det er et element av en sentrum-periferi-konflikt innebygd i dette, ikke minst, ikke bare geografisk, men også sosialt. Men som du var inne på, Toril, så er det vel også et poeng at på mange måter så krysser vi hverandre, veldig mange av disse her. Det er liksom ikke sånn at de faller på plass, og at du kan innordne en populistisk akse eller dimensjon inn til en andre. Det bryter litt mønstre, både høyre og venstre, og vi ser det på mange andre områder. Synet på EU er jo også et sånt eksempel på ting som går på plass. Men takk skal dere ha. Det var et interessant innblikk som ikke jeg heller hadde sett så mye på forhånd. Ja, det kan vi reflektere tilbake til Bert. Det var veldig, veldig fine refleksjoner. Jeg tror du har veldig rett i at det er viktig å holde sånn blikket på hva er på en måte legitim systemkritikk og viktig systemkritikk, og hva er antidemokratisk, eller hva går så langt at det på en måte er i ferd med å rive systemet ned på et eller annet vis. Og der går en skillelinje. Noe av det interessante som disse kollegene mine som har studert alternative medier og deres strategier, noe av det interessante de har sett, er at egentlig så har de alternative mediene ønsket å få lov til å være, altså de vil være kritiske, men de vil være en del av det institusjonelle fellesskapet på et eller annet vis. Så de ligger mer i den kritikk og ikke den undergravende posisjonen. Men så er jo egentlig den døra blitt stengt. Og så blir liksom, nå spørsmålet blir disse dynamikkene da, og tilbake til grensedragningene som jeg var inne på i stad. Hva betyr det når demokratiet setter den grensen, eller plasserer noen her eller der for den dynamikken rundt systemkritikk eller systemundergraving da. Så der synes jeg det ligger noen veldig interessante og viktige dilemmaer. Og så tenker jeg rundt det du sier om sosiale medier og på en måte forsterkning av polarisering eller forsterkning av mening. Jeg tror du har veldig rett at det ligger noen veldig sterke dynamikker her, nettopp i noe av det vi var inne på med ekkokamre og skyttergraver og mobilisering, altså kraften i mobiliseringene, ikke minst. Altså der kommer jo nettverkseffektene kanskje aller mest til sin rett, da, i altså når veldig sånne sterke strømninger av tankegods eller protest kommer opp raskt. Og nettopp her så tenker jeg på en måte at denne følelsesdimensjonen er viktig å forstå også, og at ulike følelser virker ulikt. Og noe av det vi har sett på i en liten studie av følelser og ekkokammereffekter, det er at de som er engstelige er faktisk mer informasjonssøkende, mens de sinte er lukkede. Så det er noe med hvilke følelsesstrenger det spilles på her også. Nei, jeg kan også bare si meg enig i Bernts refleksjoner at det er nettopp, altså jeg tror altså, litt av hovedargumentet vårt er at populismen kommer i forskjellige nyanser. Det er ikke nødvendigvis svart-hvitt, og det er noen former for populisme som er farligere enn andre. Jeg er helt enig i at altså, det er i det øyeblikket du begynner å bevege deg i demokratiets yttergrense og over i de autoritære, og at det begynner å bli skummelt, men kanskje også at den her ekskluderende populismen nok er verre enn den som kun tar opp i seg den her elitekritikken. Men elitekritikken vil jo også være alvorlig i den forstand at når den går så langt at den begynner å underbygge nettopp de demokratiske institusjonene, uten å ha gode svar på hva som kan være alternativet.
Det har det både litt diskusjon og noen spørsmål i chatten innimellom. Et av spørsmålene fra Inger Langseth er hva med fake news i slike sosiale nettverk? Da har jeg vært litt inne på det i diskusjonene nå. Når populismen da er politisk styrt, hvordan kan man møte det? Og det er jo kanskje et mer generelt spørsmål når populismen har så mange farger. Hvordan kan man møte den? Nei, hvis jeg skal svare, så handler det jo mye om de rådene som vi gir, holdt jeg på å si, både til innbyggere og medier og politikere selv. Altså det at vi må være vår egen rolle bevisst i hvordan vi bruker media. Være villig til å ta den kostnaden med å sørge for at vi eksponerer oss for nyheter som er troverdige. Og så er ikke det bestandig like lett i de sosiale medier. Det handler om det som på fint kalles media literacy, eller en sånn mediepedagogikk, altså hvordan man evner å håndtere det medielandskapet som har vært i endring, da. Nei, falske nyheter legger jo på en måte enda en dimensjon oppå alt dette vi har snakket om. Det er helt klart at vi står i en veldig kompleks informasjonskontekst. Og jeg tenker jo mer og mer at dette å studere grunnlaget for politisk kunnskap blir viktigere og viktigere. Altså, hva er det som gjør at borgerne har kunnskap? Hvordan kan man bygge den typisk kunnskap gjennom utdanningssystem og i det hele tatt? Ja, for det er noen ting som antyder at hvis man har sosiale medier som hovedkilde for nyheter, så sekker det politisk kunnskap. Så ja, det er på en måte en ekstra utfordring. Og det at, på en måte at det finnes noen mediekilder som fremstår som autoritative på tvers, da, det er jo da også en utfordring, mer sånn institusjonelt. Ja, vær så god, Ole Berg. Takk for interessante foredrag. Mine spørsmål er kanskje litt sånn gjelder kanskje opplegget, altså forskningsopplegget. Jeg kunne tenkt meg at det hadde vært sagt mer presist hva dere mener med populisme. Helst definere det så presist at man kunne si hvilke partier som er populistiske. Eventuelt også hvis man har et presist begrep, så kan man jo også si noe om er det noen i et parti som er det, og andre som ikke er det. Altså lage litt mer, ikke så svart-hvitt, så kunne jeg også tenkt meg at man hadde vært mindre normativ. Altså, det er negativt, så det er positivt. Dere bruker et litt sånn moraliserende språk, som jo forteller litt om hva forskerne mener, men ikke så mye om virkeligheten. Og i stedet for eksempel, hadde sett på hva er konsekvensene av ulike former for populisme. Hva fører det til? For eksempel for et regime, eventuelt et demokrati som man da også bør definere. Og så kan man jo, når man ser hva konsekvensene er, så kan man jo drøfte, er dette noe vi setter pris på eller ikke? Og hvis man setter pris på det eller ikke, så hadde jeg også sett at det hadde vært en fordel for hva som er negativt og positivt. Altså, vært verdi med normativt eksplisitt, hva er kriteriene man bedømmer det hele etter? Men det er mulig at mine spørsmål liksom er litt på siden, og at jeg ville at det kanskje delvis skulle gjort noe litt annet. Men jeg spør meg, liksom, er det mulig å være mer presis og når det gjelder hva populisme er, og unngå å være sånn normativ, og heller drøfte konsekvenser? Takk. Hvis jeg skal begynne, så synes jeg det var gode kommentarer. Det er jo en, altså du tråkker rett inn i debatten i populismefeltet, for å si det sånn. For at det finnes noen som er veldig tydelige på at populisme er svart-hvitt. Det finnes dem som er populister, og så finnes det dem som er ikke populister. Det vi har gjort til et hovedargument er at det finnes grånyanser i ganske mange forskjellige nivåer og skalaer. Og det som skiller det er nettopp altså, denne delingen det som er grunn, altså det som skiller dem som er populister og ikke populister i utgangspunktet, det er at man hevder at man snakker på vegne av folket.
Det er, altså, sånn, hvis man ikke gjør det, så er man på en måte ikke en populist i utgangspunktet. Men man vil også typisk sette det opp imot da, den her eliten. Så der får du den ene nyansen, og så kan man begynne å legge på lag i forhold til at er man også ekskluderende utifra at man identifiserer noen minoritetsgrupper i politikken sin, i kommunikasjonen sin, altså det være seg etniske, religiøse, seksuelle minoriteter som angripes. Så jeg vil absolutt mene at populismen kommer i forskjellige nyanser av ulike farger, for å si det sånn. Så, og det er klart at mye av diskusjonen har også vært normativ, at populismen er negativt for demokratiet. Men jeg tror vi har vært ganske tydelige på, og det er mulig at jeg gikk i den fallgruva selv, at jeg ikke understreket sterkt nok, at det også kan ha noen positive effekter, sånn som blant annet har vært tatt opp av flere innlegg her og kommentarer her i dag. Så jeg synes absolutt at det vi har for våre prosjekter, som er egentlig et stort nettverk av flere underprosjekter, og prøvd å være så tydelig og så systematisk som vi på en måte kan i nettopp den operasjonaliseringen og nettopp den målingen. Og for å ta Norge som eksempel, så er det jo relativt få som erklære Senterpartiet, for eksempel, som et typisk populistisk parti. Det er de ikke. Men det kan være deler av kommunikasjonen som minner om en populistisk kommunikasjon. Mens Fremskrittspartiet var de fleste forskerne for en del år tilbake stort sett ganske enige om at det var et høyreorientert populistisk parti. Der er det mange som har, og i hvert fall noen som har begynt å argumentere for at Fremskrittspartiet ikke lenger er et populistisk parti, men at det er enkelte politikere i Fremskrittspartiet som passer beskrivelsen bedre enn andre, da, for å si det sånn. Så jeg vil være helt enig med deg, at det er viktig å være oppmerksom på de nyansene, rett og slett. Ja, jeg kan vel egentlig bare slutte meg til. Altså, i mitt innlegg så handlet det jo egentlig ikke om populisme, men om ytre høyre, men jeg tror at det på noen vis kan ramme seg samme kritikk, at det er en litt sånn en rund definisjon som ikke nødvendigvis kan brukes til å plassere enten partier eller deler av partier entydig. Og så er jo vi opptatt av egentlig veldig mange flere typer aktører da, innenfor dette litt brede landskapet som vi kaller ytre høyre. Så er det jo et spørsmål hvor langt man skal gå nettopp i den veldig presise defineringen med tanke på prosjektet. Så synes jeg det er veldig interessant det du sier om at vi høres normative ut. Man høres ofte mer normativ ut enn man selv tenker, kanskje. Jeg tror målet med det prosjektet jeg leder er virkelig å se på konsekvenser, og så kanskje i neste hånd vurdere hva de betyr. Så det er mer å finne ut hvordan bruker befolkningen ulike medier, i hvilken grad eksponeres de for ytre og høyre innhold, forandrer de mening, hvem forandrer mening. Og så kan vi kanskje etterpå diskutere, står vi i en situasjon hvor vi får en sterk grad av polarisering og en forsterkning av de meningene man hadde i utgangspunktet, eller har vi en åpenhet, så kan vi diskutere det etterpå. Og også i den delen som handler om de som utsettes for hatytringer, så forsøker vi å ha et perspektiv på at det kan være mobiliserende, at det kan bidra til å danne noen forståelser eller et politisk engasjement som på en måte bidrar til noe positivt på sett og vis, hvis man skal vurdere de siste instans. Så ja, jeg er helt enig at det er et mål å skille disse tingene fra hverandre. Og ha dette tvisynet som jeg sa til slutt da, også. Tusen takk. Vi nærmer oss slutten, men vi har tid til et spørsmål til, hvis noen... Magnus Iversen, vær så god. Ja, jeg tror det er egentlig mest rettet mot Kari da.
i de siste årene så har vi fokus på betydningen av memer eller memes som en kommunikasjonsverktøy for ytre høyre og påvirkningsverktøy for ytre høyre. Er det noe dere tar opp i prosjektet du er involvert i? Det er et godt spørsmål. Det er Øyvind Bugge Solheim ved CEREX som skal gjøre den delen av prosjektet som handler om liksom, å se på innholdet i ulike typer sosiale medier og spredning av innhold. Noe av det er liksom et spørsmål om liksom, den tekniske utfordringen i hva du klarer å fange. Han vil være ute etter å se på hvilket type innhold som spres mye og fort, og undersøke det følelsesmessige innholdet i det, og så videre. Men jeg er usikker på om han liksom klarer å gripe både bilde og tekst. Ja. Så på noen måter så blir det et spørsmål om det litt sånn, hva man datamessig kan klare å gjøre også. Men i alle fall den emosjonelle dimensjonen ved det som kommuniseres, vil du forsøke å holde tak i. Takk. Før vi runder av, har dere noen avsluttende kommentarer dere har lyst til, eller refleksjoner etter diskusjonen som dere har lyst til å komme med? Nei, altså jeg tror det handler om å takke for gode kommentarer, refleksjoner og innspill. Det er, som det ble sagt her, altså i startfasen av forhåpentligvis mye spennende og interessant forskning som vil studere det her med populistisk politisk kommunikasjon og hvordan ytre høyre kommuniserer og effektene på innbyggere og demokrati for øvrig. Så jeg har ikke noe mer å legge til akkurat nå. Nei, egentlig ikke heller. Takk for dette møtepunktet som dere satte opp. Anledning til både å snakke om de store perspektivene og om eget prosjekt. Veldig sånn godt med kommentarer som både går på det helt grunnleggende og på det mer konkrete. Så for meg har dette vært veldig stimulerende og veldig, veldig gøy å være med på. Ja, og tusen takk skal dere ha for gode innlegg og til publikum for engasjerte og interessante spørsmål. Neste møte i denne demokratiserien er allerede neste uke. Da er temaet økende økonomisk ulikhet, og i hvilken grad dette utgjør en trussel mot demokratiet. Innlederne vil være professor Kalle Mone ved Universitetet i Oslo og forsker Rolf Råberge ved Statistisk sentralbyrå. Så takk for i dag, og velkommen tilbake neste uke.